igjen fra? Du er ikke julenissen. Hvem kan det være? Å, du er julenisse. Han som julenissen sa vi måtte passe oss for. Å ja, selvfølgelig. Julenisse, ja. Jeg skulle ha visst det. Hva mener du? Ikke hør på han, han bare lurer oss. Nei, jeg er julenissen. Er du vel ikke? Jeg vet hvordan han ser ut. Du gjør det, ja. For noen uker siden visste du ikke hvem julenissen var engang. Noe virker rart med julenissen var på julen når vi var på Nordpolen. Ok, jeg skal gi deg en sjanse til å bevise det. Ok, hva vil du at jeg skal gjøre? Vet du hvem jeg er? Åh, jeg vet! Nei, ikke du. Hysj da. Du er en utforsker. Og dette året har du skrevet en bok som du snart er ferdig med, ikke sant? Åh, det er jo han! Det er julenissen! Nei, stopp! Det beviser jo ingenting! Og du, ja, du bor i et stort hus med mye teknologiske ting. Og du er veldig opptatt av de andre dingsbomsene der. Ser du? Det er jo han! Ja, sikkert. Å, hvordan er det å være julenissen, og hva gjør du egentlig her? Jeg er fortsatt ikke helt sikker på hvem han julenisse er, og hva han egentlig vil. Skal vi hjelpe deg med å fange han? I så fall, hvordan skal vi gjøre det? Ho, ho, ho. Gøy å høre at du er interessert. Men før jeg forteller dere hvordan vi skal stoppe julenisse, så må vi finne ut hva han har planer om å gjøre. Har dere noen mistanker om hva han har planer om? Jeg vet ikke. Han ba jo oss om å finne sleden, da. Og så ba han om at vi skulle passe oss for han selv. Ja. Ja. Men hvorfor vil han ha sleden? Hvorfor vil han ha sleden? Vet du det? Jo, det er sånn at det er en lang historie. Oi, er det den historien vi hørte? Ja, det er den historien vi hørte om at julenissen ville fange alle unger, eller jo, fange alle unger, eller ødelegge jula, og... Er det den historien? Ja! Sikker på det? Ja, det er det som skjedde i fjor i hvert fall. Han vil sikkert gjøre det samme da i år. Ta jula og, eller ta sleden for å stikke av med sleden. Ja, det kan han da. De ikke får levert ut gaver. Ja. Men da må vel vi ta med oss sleden og gi den til han da. Men hvordan skal vi gjøre det? Eller... Vent, vi kan gi den til han. Vi må gi den til han. Han må gi den til. Vi må gi den til han. Julenissen? Nei, fordi jeg er nekt julenissen. Ja. Ja, ok. Men skal du ta sleden da? Er det sleden egentlig? Er det sleden? Ja, det er sleden. Eller sledens beholder. Ok, hvordan funker det? Det funker slik at du... Du kaster den ut, og så blir det til en slede. Ok. Slapp vi! Det er veldig magisk, altså. Det er veldig komplisert også. Jeg skal ikke gå i dybden for hvordan det egentlig fungerer. Slapp vi flytter bak til Nordpolen, så får vi bruke den båten vi har? Ja! Ja! Kanskje det? Kan jeg ta den? Ja. Bare vær forsiktig med den. Ok. Vær forsiktig. Der. Ok. Men, hvordan skal vi komme oss tilbake nå, da? Gjennom portalen! Åh, vent! Jeg vet! Hæ? Jeg vet hvordan vi kan komme oss tilbake. Hei, Google! Teleporter til Nordpolen! Det går ikke. Det går. Det gjør ikke det.
Hvordan vet du det? Jeg tror dessverre at det ikke går. Ja, ser du? Noen er på min side! Nå kan vi gå inn og portalen tilbake. Ja, men hva skal vi gjøre? Hæ? Må vi ikke fange julenisse da? Hvordan skal vi fange julenisse? Det finner vi ut da! Men hvordan skal vi fange han? Fort han. Jo, det blir litt komplisert, men jeg har tenkt ut en plan, jeg. Har du? Allerede? Ok. Ja. Skal du hjernen din, altså? Eller, jeg har jo det, men det har ikke du. Hæ? Oi. Ok, fortsett. Ok. Det funker slik at du... Ta med en forfalsket versjon. Nei, jeg vil! Ok, greit da. Du, ta med en forfalsket versjon av julenissens skjede, altså meg, og gir det til julenisse. En kopi av den? Ok. Ja. Ok. Oh. Det er ikke så vanskelig å lage, skjønner du, for julenisse er ganske lett lurt. Å ja, og så sniker dere opp bak ham. Og så fanger vi han, og så redder vi jula! Ja! Kom igjen! Ja, noe sånt. Ja, det var faktisk ganske godt tenkt. Ja, men da må vi komme oss tilbake da. Hvordan skal vi gjøre det? Mm. Vi bruker sleden! Det gikk fort. Hva skjedde nå? Vi flømmer sleden, Beilers. Og det må jo være at vi rekker å fly rundt jula på en kveld. Hvorfor skal han fly rundt jula på en kveld? Hvordan ellers skal han få delt ut gaver til ungene på julaften? Hæ? Er det deg? Er det du som legger gaver under treet? Kan jeg få gave nå? Ja, det er jeg som har lagt gaver under treet ditt. Men nei, du kan nok ikke få gaver nå, dessverre. Du får vente til i morgen. Men hva nå? Hva skal vi gjøre nå? Vi skulle jo fange julenisse. Ja, det vet jeg jo, men hvordan? Vi snakket jo om det i stad. Gjorde vi ikke? Ja, det gjorde vi. Husker dere hva vi skulle gjøre? Nå husker jeg! Jeg skulle gå til julenisse og gi en kopi av sleden. Vent, kan jeg få kopien? Ja, jeg har den her. Takk. Og så skal jeg gi den her til han, og så blir han forhåpentligvis distrahert av denne sleden, eller kopien. Og så skal jeg gi dere et tegn, sånn at vi kan omringe han. Åja, sant. Nå husker jeg. Så når starter vi? Jeg tenker vi starter så snart dere er klare. Jeg er klar. Jeg også. Vi må fange han. Redde jula. Jeg kan ikke tro at jeg trodde på han etter alt jeg har lest om julenissen. Det er kanskje den beste. Personer er jo ikke like i virkeligheten som når du leser en bok om dem. Jo, du er det. Men nå må vi dra til verkstedet og fange han. Hva om han ikke er der da? Det er han nok. Han var jo der alle de andre gangene vi har møtt han. Ja, la gå da. Vi får satse på den her der da. Ja. Ok, jeg så han der inne nå akkurat. Så du går inn med sleden. Og så følger vi etter på avstand og venter på tegn fra deg. Er det forstått? Ok. Ja. Det er bra. Ok, så... Jeg skal ta sleden. Gi den til julenisse og late som det er den ekte. Så skal han forhåpentligvis bli litt opphengt i den, og så gi et tegn. Åh, der er han. Hei, jeg er tilbake, og hun andre er like bak meg. Har du sleden? Ja. Ok, hit med den. Ja, den er her. Og nå da. Ser man det? Den er enda finere enn det jeg forestilte meg. Og endelig har jeg den. Her, i mine egne hender. Kom. Han er opptatt. Kom igjen. Kom. Å nei,